come. Hvis jeg sier NASA, da tenker nok de fleste på romfart. NASA handler om mer enn bare romfart. Det handler om luftfart, romfart. Men samtidig så er vi med på mye som handler om forskning. Vi ser jo bare det de driver å sende sonder og rovere og alt som er ute i verdensrommet. Og samtidig så er vi på å støtte diverse organisasjoner som driver med forskning innenfor astronomi. Hvis du går inn på NASA sine sider, så kan du faktisk være med og delta. Jeg har meldt meg opp å være med og se etter asteroider. Jeg tar bilder av dem, og så overfører jeg til den organisasjonen. Oppdraget heter Target Asteroids, en del av OSIRIS-REx. De har som mål å fare ut på en asteroide, og så hente inn støv og steiner og sånt ifra den. Det det går ut på, det er å få data om diverse asteroider som er i nær bane rundt jorda. Det kartlegges alt fra hvilken rotasjonshastighet de har, hvilken form de har, og hvilken bane de har, og hver overføring de får av observasjonsrapporter om asteroider. Det gjør at de får til å oppdatere informasjonen om asteroiden. Dette synes jeg er veldig spennende, at jeg får til å bruke det utstyret dere ser oppi bak meg her til å hjelpe NASA og hjelpe de organisasjonene som NASA står for. Men du også kan bli en sånn såkalt borgerforsker. Du finner informasjon på NASA. Jeg vil link til den siden i beskrivelsen. Der finner du diverse oppdrag du kan være med på. Enkelt av oppdragene, de krever jo ikke noe mer enn en telefon. Kanskje det er like så enkelt med en laptop. En sånn ja, igjen, de får du god nytte av et teleskop. Så det her gleder meg til å få satt i gang med. Jeg fikk e-post her i morges om at jeg var godkjent. De satt pris på at jeg ville delta. Så det blir spennende å se hva de får til å ta det. For å jakte litt asteroider. I stedet for bare det stjernetokene. Så får vi håpe at vi får litt likere vær etter hvert, så går an å benytte seg av teleskopet. Det har vært litt dårlig siste, men det er nå bare sånn det er. Vinteren er lang enda. Så da snakkes vi neste gang. Ha det!